Vi sitter nå i et klasserom. Det nærmer seg rappellering. Folk er spente, og nå gjør vi tørrtrening for å øve oss til dette stuntet, kan du kalle det. Slik at nå har fire personer festet sin sele og sin karabinkrok. Deretter er vi klare. Var det greit? Det ene under. Greit. Da går vi. Har du hengt der for det, Erik? Synes nesten ikke, da. Litt gøy å bare henge. Du ser litt kul det blir, ikke sant? Ja. Altså, det går. Du kan gjøre det her. Altså, opp, det funker. Du kan gjøre det her også. Rundt! Pass deg nå. Vær forsiktig.